Dan, din, da, din, dan, dan, da. Nei, det der var visst feil. Jeg får prøve om igjen, så lærer jeg det vel. Øvelse gjør mester, som Junker Rolf sier. Ja, men nå klarte jeg det nå, jo. Fint, da tar jeg nå med igjen. Gubba noa beit i doa, så det gjorde vondt. Pappa lille tante. Ja, nå har jeg øvd nok for i dag. Men er det noen som hører på meg? Ja, men hei dere! Dere skjønner, jeg er alene hjemme i dag. Så tar det litt tid før Onkel Rolf kommer igjen, for han er altså borte. Og så må jeg finne på noe å gjøre mens han er borte, altså. Det er for tidlig å sette på poteten nå. Dere, jeg tror jeg tar meg en tur ut med gitaren min, jeg. Å, hjelp! Nå gjelder det å se seg for her ute på gata, altså. For det ser ikke ut som bilene ser seg for akkurat. Hysj! Musikk! Kan dere høre? Det kommer akkurat som fra den døra der. Syns dere jeg skal gå inn der? Ja, jeg har veldig lyst til å gå inn, jeg også. Jeg banker på. Nei. Men hører meg ikke, jo. Jeg kikker inn, jeg. Hei! Kan jeg komme inn? Nei, men er det ikke Tittentei fra fjernsynet, da? Jo, det er meg. Hva skyldes æren av ditt besøk, Tittentei? Jo, den æren skyldes rett og slett at jeg gikk forbi, og så hørte jeg sånn filmmusikk, og så fikk jeg lyst til å kikke inn. Hva heter du? Jeg heter Kjell Karlsen, og sitter nå og øver med orkestret mitt. Og så mange fine instrumenter dere har. Ja, det kan du tro vi har. Så mange trommer dere er! Spiller dere på alle sammen? Ja, det er en mann som betjener alle disse trommene på en gang. Få høre! Sjokke Dorisei, for en låt! Det kan jeg få prøve å slå på trommene? Ja, gjerne det, Tittentei. Altså, 1, 2, 3. Sjokke Dori, sjokke Dori, sjokke Dorisei! Tja, tja, tja. Ja, flott. Men du, Kjell Karlsen, jeg har gitaren med meg, ja. Har du? Jaså, ja, det ser jeg. Ja, som du ser, ja. Ja, visst. Ja. Ja, du kanskje... Jeg kan spille også, ja. Kan du det, ja? Ja. Det skulle vært veldig morsomt om du ville stille inn i orkestret og spille en låt med oss. Ja, kanskje jeg skulle stille i orkestret? Ja. Ja, men det kunne vært veldig gøy å spille et ordentlig orkester. Du, Hva skal vi spille? Hva kan dere spille? Ja, vi har jo en del på repertoaret da, vet du, men... Ja, det lover jeg. Det er kanskje bedre å spørre deg hva du har lyst til å spille med oss. Ja, jeg kan ikke så mange, altså. Ja, jeg kan... Jeg kan den der Gubbe Noah, kjenner du den? Den der... Da-da-di-da-da-da-da-da-di, du vet den. Den er fin. Og så kan jeg den der... Den er den treskoen i England, vet du, som velva. Du og jeg er hvit også, ja. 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 Ja, den er også fin, synes jeg. Ja. Og så har jeg en annen også, men den vet jeg ikke om jeg skal si. Hvorfor ikke det? Nei, jeg vet ikke. Det er en jeg har diktet selv. Du, kom igjen nå, Tittentei. Jeg synes du skulle fortelle om den. Det høres veldig interessant ut. Synes du? Ja. Jo, altså, den er slik. Jeg skal spille den for deg. Da, di, di, da. Da, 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 di, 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 da. Da, da. Sånn går den altså. Det synes jeg er veldig fin, ja. Skal vi spille den da? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Og så synes jeg du også kanskje skulle synge. Ja, samtidig. Ja. Ja, men du! Hjelp! Vi har ikke tid.
Du, plata er brukt opp alt. Vet du hva? Da kan vi snu plata, og så synger og spiller vi sammen på den andre siden. Ja, da kan vi altså begynne. Skal jeg telle opp? Ja, det synes jeg du skulle gjøre, så vi får riktig tempo. Ja. Det er det som du har laget. Men jeg kan ikke telle lenger enn til 5, holder det? Ja, de holder akkurat, for her kan du bare telle til 4, så kommer vi inn. Åja, 1, 2, 3, 4. Ja, ikke helt sånn, kanskje. Sånn, du har hørt man sier 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ja vel, ja. Klar, gutter. 1, 2, 3, 4. Også dere. Titten deg, André von Drei, er navnet mitt, for det heter jeg. Hei på deg, tre ord på snei. Sjokkedare, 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 sei. Jeg er en dukke, kan du se, men tror du jeg er lei for det? Nei, for jeg kan hoppe og danse og snakke og le. Og jeg kan gråte en skvett til og med hvis det kommer an på det. Titten deg, André von Drei, er navnet mitt, for det heter jeg. Hei på deg, tre ord på snei. Sjokkedare, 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 sei. Men dere, gråte, det gjør jeg bare når jeg er helt nødt til det, altså. Ja, jeg vil heller være glad. Ja, godt humør er bra å ha. Og ser jeg noen triste, for eksempel en som er sur og lei, så sier jeg sjokke, sjokke dårlig seg. Vil du være glad med meg? Titten deg, André von Drei, er navnet mitt, for det heter jeg. Hei på deg, tre ord på snei. Sjokkedare, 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 snei. Dere, jeg bor hos onkel Rolf, ja. Vi hjelper hverandre å rydde og ordne opp i huset, og vi har det så koselig. I huset vårt, der hvor vi bor, er stua ikke særlig stor, men mange titter innom til oss på lørdag kveld. Gode venner fra hele vårt land, og plass er det alle mann. Det er som Sjokolov sier, der det er hjerterom, er det husrom. Og med det mener han at det er utrolig mye han kan få til, hvis den virkelig vil, og legge godviljen til. Titten deg, André von Drei, er navnet mitt, for det heter jeg. Hei på deg, tre ord på snei. Sjokkedare, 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 sei. Junker Rolf og jeg, vi går mye på tur sammen, vi. Og så snakker vi om mange ting, da. Jeg lærer så mye, altså. Ja, ting som det er godt å ta med her i livet. For eksempel det at den ikke bestandig bare skal tenke med hodet. Nei. Junker Rolf, han sier det, at hjertet vårt må være med. Ikke bare ha det travelt, men ta oss litt tid til å tenke på andre også lite grann. Og det synes jeg godt vi kan. Nei, dere, unnskyld meg altså. Nå må jeg skynde meg hjem og sette opp poteten jeg, for nå kommer onkel Rolf snart. Og da blir han så glad når han ser at jeg har tenkt på han. Ja, da kanskje han får tid til å lese et eventyr for meg altså. Ha det, dere, takk for nå. Titten deg, André von Drei, er navnet mitt, for det heter jeg. Hei på deg, tre ord på snei. Sjokkedare, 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 sei. Timpappa, balut, budle. Sjokkedare, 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 sei.